Jeg heter Elin Ørjasæter, jobber som kommentator i nettavisen E24. Det vinteren 2010, og avisene fulle av stoff om uføretrygd og sykelønn. Jeg mener at sykelønnsordningen for god i Norge. Samtidig har jeg selv vært ganske mye sykemeldt, og jeg får voldsomt med reaksjoner når jeg sier at sykelønna for høy og at ordningen for god, og jeg forstår mange av de reaksjonene. I desember 2009 så holdt jeg et foredrag for NAV, og der fortalte jeg litt fra mitt eget liv, som kanskje setter noe av dette i perspektiv, og i hvert fall forklarer litt hvorfor jeg mener det jeg mener om saken. Se på dette. Så det de to neste punktene. Når vi snakker om misbruk, trygdemisbruk, så jeg alltid liksom overrasket over at man skiller mellom de som misbruker, og så det alle oss andre som ikke misbruker. Akkurat som det går et sånn glassklart skille. Det akkurat som å skille mellom de veldig få der borte som alkoholikere, og så alle de andre som har et totalt avklart, kontrollert og sunt forhold til alkohol. Sånn ikke verden. Første gang jeg fikk min sykemelding av noe lengde, så var jeg gravid med nummer to. Jeg var utslitt, hadde en lang reisevei, og en nummer en som skrek døgnet rundt. Og legen sa, ja, hvor lenge tror du kommer til å være syk? Og jeg tenkte, hvor lenge kunne jeg tenke meg å gå hjemme full av? Og det var nesten så jeg begynner å grine når jeg tenker på det enda, for det var en knalltøff situasjon. Da satt jeg på benken noen måneder sammen med naboene. Vi var fire mødre. Det var meg som da velferdsstaten midlertidig forsørget på 100% lønn, sånn at jeg igjen kunne bli et hyggelig menneske, en god mor og en hustru som gikk an å leve sammen med, og dessuten ble frisk, bare som en sånn. Det også. Så var det en på uføretrygd, som i grunnen virket friskere enn jeg noen gang har vært. Hun jobbet også svart som dagmamma, og hun var en kjemperessurs i den blokka. Hun passet på alles unger, hun var nabokjæringa. Det ikke gro som jeg har en nabokjæring? Hun var nabokjæringa, og hun var uføretrygd og jobbet svart, og jeg klarer ikke å bli sint enda jeg på det. Tenker jeg, ok, alle innretter seg. Og så var det en husmor, gitt. Der hadde familien selv tatt konsekvensen av at det faktisk var ålreit at en var hjemme i småbarnsårene. Så de gikk med en relativt enkel økonomi hele livet, de. Fordi de tok ansvar for sitt eget liv. Så hun var husmor, og ble jo da foraktet av alle politisk bevisste kvinner. Og så var det hun som virkelig den politiske utfordringen i dette, nemlig en hjelpepleier, enslig mor, som hadde full jobb og jobbet. Disse fire damene, mødrene på benken, for meg et godt bilde på at vi må ha en forenkling og et annet type rammeverk. Fordi en sånn urettferdighet gjør bare én ting med oss. Vi kjenner veldig godt etter om vi syke. Alle undersøkelser viser jo at pasienten selv styrer en lengde på en sykemelding. De aller fleste sykdommer jo muskelskelett og psykisk, og legen ikke Gud, han kan ikke se gjennom oss med røntgenbildet, og det ikke legens jobb å kontrollere. Det legens jobb å få deg frisk. Denne historien handler jo om at en av disse damene kom ganske dårlig ut av statens inntektslotteri, og det var hun som jobbet i full stilling, i et lavtlønnet yrke.
Jeg har skrevet om dette i en sak i E24, som jeg har skrevet nå, i slutten av januar. Og den heter «Vi er alle trygdemisbrukere». Men det er jo forskjell da, på det som er at du på en måte innretter deg i forhold til de insentivene du får, og at, at samfunnet går mot en sånn stadig sykeliggjøring. Det er forskjell på det, og det grove, planlagte misbruket. Og her snakker jeg litt om det, fortsatt da for NAV-ansatte i desember 2009. Så er det misbruket, det rene misbruket, og det er antagelig akselererende. Det kommer en bok i januar om taxisaken i Oslo. Det planlagte ran av velferdsstatens kasse, med bedrifter som startes, alle ektefeller og ansettelse, fiktive selvfølgelig, blir sykemeldt, går på kontantstøtte, går på attføring, går på rehabilitering. Det er fortsatt folk som blir opprørt hvis man sier at det er noen som misbruker trygd. Og det synes jeg skummelt. For i likhet med dere er veldig opptatt av at velferdsstaten skal bestå. Og da er jo poenget å jobbe i NAV. Dere sitter jo midt i grøtfatet. Dere har alle meninger om dette. Noen av dere er dypt uenige i det jeg sier. Andre tenker kjempebra, hun har rett. Poenget er at dere har kompetanse på området. Dere har kompetanse på det som blir et av de to store politiske spørsmålene i årene som kommer. Og det er jeg nesten litt misunnelig på. Den boka jeg snakker om her, den er nå kommet, og den heter «Svindel uten grenser, en reise i svart drosjeøkonomi». Det er en bok jeg vil anbefale, og jeg har også skrevet om den. En bok som kanskje handler om noe av det samme. Den handler om en jente som klarte seg godt i Norge, til tross for et virkelig dårlig utgangspunkt, det er boka til Amal Aden. Og den heter «Min drøm om frihet». Også en bok som er verdt å få med seg, hvis du er opptatt av integrering. For jeg sier jo her at vi står overfor to store politiske utfordringer, ikke bare i Norge, men i Europa. Det ene er innvandring, integrering. Det andre er velferdsstatens finansiering. Og disse to henger også litt sammen. Jeg har samlet en del saker. Jeg har skrevet om disse tingene på mine egne nettsider, som heter lederboka.no. Og så skriver jeg jo stadig på E24 da. Der er det et kommentarfelt hvor jeg gjerne vil at folk skal skrive inn. Eller at folk diskuterer med meg på Twitter, det er veldig gøy, eller på Facebook. Så da håper jeg at vi ses der.